Rein og karavanen av Jon Sveinbjørn Jonsson, innlest av Ragnar Dyresen. Første kapittel. Rein likte seg ikke i mørket. Han likte seg ikke i Tseilak. Sid Ali hadde sagt at det var farlig å gå utenfor leiren alene. Tseilak var et sted Rein aldri hadde hørt om før. Det var en liten by med noen hundre sjeler, og en stor bymur. Det var en veldig gammel by, hadde Sid Ali sagt. De hadde reist lenge med båt for å komme hit, for Rein og Sid Ali hadde en plan. Leiren deres var en del av planen, og Tseilak var også en del av planen. Nå ruslet Rein og Sid Ali en liten tur. For Sid Ali ville ha en kopp ekte kaffe, som han sa. Han ville feire at sultanen i Tseilak hadde gitt dem lov til å reise videre i landet. Sid Ali sa at det var her i Afrika kaffen først ble funnet. Han sa kaffe var gull verdt. De gikk inn på en kro. Sid Ali bestilte en kaffe til seg selv og te til Rein, for Rein likte ikke kaffe. Rein så seg om. Kroa var liten og lagd av stein og gips. Den var pyntet med masse buer og tegn, og under de hvite buene sydet det av folk. Det ble snakket på mange språk.